Da er Kragerø lokallag ute og holder stand på en flott solskinnsdag i Kragerø for Norgesdemokraterna. Kragerø er en liten by med 10.000 innbyggere, og det er behov for ca. 150 stemmer for å få en ombudsmann fra Norgesdemokraterna inn i kommunestyret. Det har vært en fin dag på stand her i Kragerø i dag. Ja, det er bra. Hallo, da har vi sparket i gang valgkampen her i Kragerø. Vi har hatt aviser på besøk, vi har hatt en gang litt med Senterpartiet, vi har hatt noen andre med litt andre meninger enn det vi har. Men det har vært en trivelig dag, vi har vist oss fram, vi har delt ut egg, frityrer, kaffe, og så vi koset oss med is. Ja, vi hadde veldig mange som var interessert i programmet vårt. Det har vært besøkende i Kragerø som er kommet fra hele landet og veldig interessert. Og vi har delt ut egg fra egen gård, og folk har smilt og vært glad, og dette er veldig positivt. De blir lagt merke til, også på både lokalt nivå og også på nasjonalt nivå, siden Kragerø egentlig er en veldig internasjonal liten by, egentlig. Ja, vi håper jo nå med det her å få i alle fall en representant inn i kommunestyret som kan få litt andre vinklinger på ting, både når det gjelder lokalt og hvordan det nasjonale påvirker det lokale i sterk grad, som noen da synes og er helt fjern for at de nasjonale retningslinjer, de påvirker også Kragerø. Og det er de tingene vi må fokusere på fremover. Og vi stemmer på det. Ja, ønsker man forandring, så stemmer man forandring. Og da stemmer man Norgesdemokraterna!